I halvannet år tok 19 år fra en nyvåker, resta av folkedokene som foreldre i helse- og teknomiljøet. Men gjennom prosjektet Future fikk han hjelp, og nå er han på vei til et helseparty for å informere andre ungdom og tilbudet som hjalp ham. Jeg er veldig mye kurser fordi jeg er på den som har sluttet. Og det kan jeg hjelpe på også, men nå er jeg veldig erfaring her. Og jeg følte egentlig at jeg var på front, og det var avhengig av det, men på en måte som psykisk at veien var her, så var det bare selvfølgelig at vi ikke tar før på det. Future gjør de siste forberedelser til The House, et houseparty for ungdom fra 16 år og oppover. I kveld skal Joakim og de andre lokke med gratis bruk, kjærligheter og återpenting. Og i kjelleren forbereder dansegruppa seg til Kjøns show. Vi er litt der folk som ruser seg til denne partiet, for ja, vi er med, fordi vi synes vi kan ta av uten noe, og det er veldig stolt for å vise oss partiet. Det var kul å prøve å se den uten å putte oss oss dit. Rundt halvparten av de frivillige arbeiderne i Future har brukt noe. For å skape et rusfritt miljø tilbyr vi ulike aktiviteter, blant annet TJ-kurs, dansekurs og designkurs. Og prosjektet er vellykket. Utfeksjonen må sette opp ventelister for de ulike aktivitetene. Og modellen er måttet bruke både i Trondheim og i Bergen. Det som er noe at vi identifiserer seg ikke med tradisjonelle vanlige struktur, og det viser at man behov for å lage noe som ikke eksisterer. Så det er også et forsøk å tilpasse ting ut til en litt fra ny rusmisbruker. The House er farlig, og Joakim er på vei hjem etter sin første kveld på stand. Jeg er ganske bra, hyggelig. Det var ikke så farlig som jeg fikk spørre. Og jeg synes ikke vi fikk spørre.